من از آن حسن روزافسون که یوسف داشت دانستم، من از آن حسن روزافسون که یوسف داشت دانستم، که عشق از پرده عصمت برون آرد زلیخا را. Av all skjønnhet som Gud skapte, ga han halvparten til Josef og halvparten til resten av verden, inkludert meg og deg. Gjennom tidene har det vært mange forsøk på å beskrive Josefs skjønnhet. Noen har sagt at han var så lys i huden at du kunne se knoklene gjennom. Med Sandre har beskrevet han med sånn litt sånn sjokoladebrun hudfarge. Kanskje hadde han honningbrune øyne med sort bølgete hår. Kanskje hadde han lyseblå øyne med rødt hår og rødt skjegg. Kanskje hadde han tykke bueformete øyebryn, lange øyevipper, føflekk på skinnet. Kanskje var han høy med brede skuldre og sixpack rett ut av Tøyen gym. Eller kanskje var han alt dette. Det vet vi ikke. Men det vi vet var at Josef også hadde en indre glans og godhet og uskyld som gjorde at alle som så ham, falt for ham. Og så hadde han den kjortelen som duftet så godt fra lange avstander og fikk noen til å bli sjalu. Som barn var brødrene til Josef så misunnelige på ham at de lot som de skulle gå ut og leke med ham. De tok ham til en brønn, slo ham, rev av ham skjorta, kastet ham ned i brønnen, og så tok de den blodige skjorta tilbake til deres far Jakob og sa at Josef har blitt spist opp av ulvene. Josef ble plukket opp av en karavane og tatt med til slavemarkedet i Egypt. Og der var det Egypts minister, selveste Potifar, som kjøpte ham og ga ham som gave til sin vakre og unge hustru, Zoleikha. Og det var slik Josef vokste opp på hoffet til Zoleikha, som hennes egen sønn. Noe som med tiden viste seg å være litt komplisert.